Kjære alle sammen. Jeg veldig glad for at jeg endelig har fått anledning til å bidra på et arrangement i regi av Stopp Hatprat. Jeg har fulgt med på dere fra sidelinja, og veldig imponert over innsatsen dere og mange andre ungdommer rundt om i Norge legger ned for nettopp dette viktige arbeidet mot hatefulle ytringer. Tusen takk skal dere ha for innsatsen dere legger ned. Ja, og i dag har jeg jo blitt utfordret blant annet til å si noe om ytringsfrihet, om hvordan man bør reagere på når man møter hatprat, og ikke minst hvilke tiltak vi i regjeringen har. Full ytringsfrihet som jeg har sagt før, jo ikke en verdi som jeg oppdratt med, men en verdi jeg har tilegnet meg og omfavnet. Men det ikke et enkelt arbeid, fordi ytringer gjør vondt, det utfordrer oss, det krever noe av oss. Ytringsfrihet rett og slett krevende, og det krever nettopp derfor det beste av oss, for å stå opp for ytringsfriheten. På den ene siden må vi ha rom for ytringer som både fornærmer, sjokkerer og støter. Det helt grunnleggende, og noe vi må huske på når vi ser eller hører noe som faktisk opprører oss, at vi trenger ytringsfrihet. Samtidig det viktig å være klar over at hat, hets og generell aggressiv tone fører jo til at mange ikke orker eller ønsker å bruke ytringsfriheten til å si noe, delta i debatten og trekker seg helt unna. Da blir jo det et demokratisk problem. Og dette et dilemma som en viktig grunn til at vi har nettopp satt ned en ytringsfrihetskommisjon. Ytringsfriheten rett og slett full av dilemmaer. Og derfor har vi ønsket en prinsipiell gjennomgang av ytringsfriheten, rett og slett i det moderne Norge, i det nye Norge. Og ikke minst, spørsmålet var altså, hva gjør vi i regjeringen fra før? Ja, vi gjør mye. Vi har en strategi mot hatefulle ytringer. Vi har egne handlingsplaner mot rasisme, mot antisemittisme, mot diskriminering av og hat mot muslimer. Ja, både mot radikalisering, mot ekstremisme og for rettigheter til skeive og personer med funksjonsnedsettelse. Bredt anlagte handlingsplaner som utfyller hverandre. I tillegg har vi fra neste år foreslått en helt ny tilskuddsordning mot rasisme, mot diskriminering og mot hatefulle ytringer. Og målet med denne og flere andre tiltak nettopp å støtte engasjementet mot hatefulle ytringer, mot diskriminering, rundt om i hele landet. Og i et demokrati så det viktig å si at alle stemmer viktige. Unge stemmer særlig viktige, fordi det dere som skal lede samfunnet videre, og som må leve med de beslutningene vi tar i dag. Ungdom såkalt også digitalt innfødte, og dere har en mye større forståelse for hvordan plattformene fungerer, også hvordan de brukes, men også kanskje større grad av ryggmargsrefleks om hvordan man bør oppføre seg på digitale plattformer. Dere har derfor også en stor mulighet til å påvirke, både som positive forbilder, og ved å si tydelig ifra når dere ser noe som ikke akseptabelt, også på digitale plattformer. Hatefulle ytringer, de aldri akseptable. Samme hvor uenig man så hat ikke akseptabelt. Og de øyeblikkene vi passerer de grensene, så skader vi egentlig også vår egen sak. Jeg vil ha et samfunn der vi kan demonstrere, debattere, kritisere, uten å bruke hatefulle ytringer. Et samfunn der vi prøver å forstå og komme nærmere hverandre, til tross for at det ulikheter og forskjeller. Jeg ønsker alle dere engasjerte ungdommer lykke til med det viktige arbeidet som dere gjør, og takk for at dere bidrar til å holde ytringsfriheten ved like, holde den fanen høyt, samtidig som vi kan bekjempe hatprat.